Da ønsker vi velkommen tilbake her til Lille Annunge I Arendal. Cicero har hele dagen her med forskjellige temaer på dagsorden og egne forskere eller andre inviterte gjester som bidrar. Og nå hølger regnet ned utenfor, og det gleder vi oss over alle sammen, for det betyr at vannmagasinene fylles. For øvrig det litt upraktisk for de som står på trappa og ikke har kommet inn denne, men vi bare åpner opp og setter I gang. Fordi det egentlig en veldig fin opptak til det vi nå skal snakke om. Vi har høye strømpriser i deler av landet. Vi har mange fortvilte forbrukere. Vi har mye fornuftig som kan gjøres. Og vi har forskning som kan si oss noe om hvordan vi kan gjøre det. Så det seniorforsker Karina Standahl som åpner fra Cicero side. Og så sier jeg bare vær så god til deg, Karina. Tusen takk. Skal se om jeg får denne til å fungere. Ja, jeg skal si litt grann om betydningen av lokale energiløsninger, og da vil jeg gjerne bare begynne med å snakke litt grann om hva tenker vi på når vi sier lokale energiløsninger. Hva betyr det? I dag det jo veldig relevant med dette med lokal produksjon av strøm, selvfølgelig. Men det kan bety mange andre ting. Men det vi blitt ganske opptatt av de siste, det på en måte hvordan lokale aktører som ikke nødvendigvis har vært en del av kraftsystemet tidligere, kan begynne å produsere egen energi. Det kan være husholdninger, det kan være bønder, eller det kan være bedrifter som begynner å produsere energi, og som de både bruker selv, men også selger ut på nettet, til glede for oss andre da. Vi har også blitt mer og mer opptatt av at dette på en måte en slags sånn bottom-up energiomstilling som starter med de lokale aktørene. Det en slags demokratiserende prosess av energisystemet, hvor flere får eierskap til ressursene og de fordelene som det gir da. I tillegg så det ofte et veldig stort mangfold av løsninger innenfor sånne lokale energiløsninger. Det kan være sol på taket selvfølgelig, men det kan også være innovative batteriløsninger eller integrert sol i bygningsstrukturen eller veldig, veldig mye mer. Så skal jeg si litt grann om hvordan dette da i fokus ute i Europa. Vi har jo hørt mye om EU den siste timen for de som har vært der tidligere. Og det helt klart at i EU nå så det en større anerkjennelse av disse lokale og grasrotinitierte systemene som dukker opp flere og flere steder. Det en anerkjennelse at de faktisk har ganske stor betydning for omstillingen til lavutslippssamfunnet ved å øke andelen fornybar energi. For eksempel i EUs reviderte fornybardirektiv så det helt klare føringer på medlemslandene for hvordan de skal skape gode rammevilkår som gjør at slike aktører, som jeg som sagt tidligere ikke har vært en del av det tradisjonelle kraftsystemet, at de blir likebehandlet for eksempel. Og at man på en måte har også en tanke om at dette demokratiserende elementet står ganske sterkt. Så i disse føringene så ligger det også en slags definisjon av lokale energisamfunn som noe som gir goder tilbake til lokalsamfunnet. Både miljømessig, men også sosialt og økonomisk. Da. Så det ganske spennende. Men også andre konsepter mer i fokus da, i EU. Konsepter som energirettferdighet, innbyggerinvolvering, empowerment av consumers og så videre. Det sånne ting som vi finner i de forskjellige policyene til EU. Og det har også vært en veldig stor økning da, i forskningsprosjekter som finansiert av EU, som nettopp går på energy communities i energiomstillingen. Da. Men hvordan det da skal jeg si litt om fordelene først, byttet om på noen slider her. Så selvfølgelig jeg maler med veldig bred pensel, så det veldig mange av disse tingene som man kan diskutere og som har veldig kontekstuelle lokale forhold. Men den helt åpenbare fordelen selvfølgelig at du kan øke andelen fornybar energi, og det har vi jo snakket om nå, hvor viktig det ikke minst med den strømkrisa, men også energikrisa som finnes i Europa. Det kan også skape større grad av energifleksibilitet, som også ble nevnt tidligere, som utrolig viktig at vi på en måte har... Vi jo nødt til å lage et kraftsystem som tåler middag på julaften for alle, hvor alle bruker strøm samtidig. Og da, hvis vi skal fortsette å elektrifisere samfunnet, så må vi på en måte bygge ut nettet i det uendelige, og det kan vi heller ikke gjøre, for det har ganske store konsekvenser. Så det å ha innovative løsninger hvor man på en måte kan hindre den der piken, men man kan bruke batterier eller andre ting, sånn at man får en mer jevn belastning på nettet, det utrolig viktig fremover.
Det unngår jo selvfølgelig nettutbygging, men også det at sol for eksempel finnes på tak gjør jo at man hindrer en del problemer som landkonflikt og så videre, som man ser i økende grad rundt i verden når det gjelder økningen i fornybar energi da. Og som skaper mye motstand. En annen ting som forskningen viser, og som også ble nevnt tidligere, det er jo det at lokale løsninger, der hvor folk på en måte ser fordelene for lokalsamfunnet, hvor det er transparent hvem som eier det og så videre, det har en mye større aksept for teknologiene generelt. For eksempel Utsira Øy har jo hatt av vindmøller i lang tid, har god erfaring med det, og aksepten for vindmøller der er mye høyere enn mange, man kanskje skulle tro mange andre steder. Det gir også da innbyggerne selvfølgelig lokale innflytelse og eierskap til disse energiresursene, men vi ser jo også fra forskningen at det å på en måte delta i energiproduksjonen, selv som en plusskunde, altså du har sol på din egen villa, det kan i hvert fall føre til et mye mer bevisst forbruk, og både i forhold til det å jevne ut strømbruken, men også det å selvfølgelig spare på energien. Så her er det mange positive ting da. Og i form av sånne mer innovative løsninger så har du da Brattørkaja som også skulle lade disse bussene og så videre. Men hvordan ser det ut i Norge da? Nå har jo på en måte situasjonen endret seg totalt, og nå er liksom alt oppe i lufta når det gjelder energi, og man er interessert i så å si alt. Men det største narrativet er jo på en måte at dette er en sånn teknisk og økonomisk rasjonell prosess. Og forbrukere, når i den grad de faktisk er med i det store bildet, så er det liksom presentert en sånn smart forbrukere som de responderer på prissignalene, de forstår den nye nettleia og gjør de fornuftige tingene, eller så blir de sett på som litt sånn problematiske. I tillegg så har vi et veldig stort fokus i Norge på liksom storskala, ikke sant? Hydrogen, det skal bli stort, så vi snakker om industri. De små lokale energiløsningene, de er litt sånn, ja, ok, det er fint, og vi skal øke sol og sånn, men det er også i en stor del av debatten sett på som litt sånn sandkorn i dette maskineriet, fordi vi har et så veldig pålitelig kraftsystem som er basert på vannkraft og så videre, og det er liksom det store bildet som teller da. Vi har også egentlig veldig lite fokus på hvordan man skal inkludere innbyggere, hvordan skal liksom forstå, hvordan skal folk, hva skal vi til for å få denne aksepten fra folk da, for å tåle vindkraft på land for eksempel. Og vi har også veldig lite fokus på sosial ulikhet. Vi ser fra forskningen vår at plusskunder eller de som investerer i solenergi ofte er da middelklasse menn for eksempel. Så her er det veldig mye vi trenger å ta inn over oss. Når det gjelder dette med ulikhet, så er det også noe som vi trenger å vite mer om, og som jeg vet det kommer til å forskes mer på etter hvert. Og det har kommet litt opp i forhold til dette med strømpriser og så videre, men generelt har det vært lite fokus på liksom forbrukeren. Hvem er forbrukeren, og hva vil forbrukeren, og hvordan kan de bidra på en god måte? Andre ting som mangler, det er jo liksom sånn som vi faktisk bryr oss om i hverdagslivet da. Rote hjemme, hvor skal inverteren stå, hva skal vi gjøre, liksom, alle de hverdagslige prioriteringene vi skal gjøre, barn skal i barnehagen, du må bruke bilen, du skal vaske tøy og så videre. Det er også ting som er egentlig ganske fraværende faktisk, også til dels i forskningen, men spesielt vil jeg si liksom, den brede debatten rundt energiomstilling da. Så skal jeg bare si veldig kort på den tiden jeg har om å komme med et eksempel da, på hvert fall et lokalt energisamfunn som passer veldig godt i en norsk kontekst. Det er fortsatt på idéstadiet, det jobbes veldig mye med dette, men ting tar jo tid. Men du har jo da Utsira som nå etablerer seg som et slags levende testsenter. Og de har veldig ambisiøse planer. Det hører da med til historien at Utsira er en ganske værutsatt øy med en litt eldre sjøkabel og har hatt mye strømbrud og så videre. Men de har også en veldig stolt historie med å være et av verdens første vind til hydrogensystem som ga husholdningsstrøm. Så når strømmen gikk på Utsira, så hadde de 11 husholdningene med hydrogenstrøm, de hadde faktisk fortsatt lys da. Så de har da inngått et stort samarbeid med veldig mange aktører og skal etablere flere microgrids, både for næringsvirksomhet, for offentlige bygninger og turisme. Og det er utrolig spennende å se hvordan de skal prøve å få dette systemet til å henge sammen. De har også et fleksibilitetsmarked, hvor det betyr at noen forbrukere blir bedt om å spare strøm i visse tider for å få dette systemet til å fungere optimalt. I tillegg til det så skal de etablere et katapultsenter, hvor veldig mange teknologiaktører, både innen forskning, men også industri, kan komme og teste systemene sine i et veldig værutsatt, under veldig værutsatte forhold. Så der skjer det veldig mye spennende. Her kan du se en slags
plan. Jeg har ikke tid til å gå inn i alt dette, og det jo selvfølgelig ikke alt som blir realisert heller, men den for eksempel allerede kommet opp, og den allerede allokert området til, for eksempel. Så hva betyr dette her for Utsira, for lokalsamfunnet? Hvorfor dette viktig? Og hvordan kan vi liksom se synergiene av en energiomstilling til det bedre for norske samfunn? Jo, det er utrolig viktig for Utsira, som har hatt da en omstilling fra fiske til nå å jobbe litt mer mot turisme, men det er jo egentlig offentlig sektor som er den største arbeidsgiveren. Så det er viktig for de å ha et attraktivt lokalsamfunn, tiltrekke seg barnefamilier, skape arbeidsplasser og så videre, og vise at det skjer noe på Utsira. Og de ønsker jo også da å innfri en nullutslippsvisjon, som de har hatt i veldig mange år, og fjerne det de kaller skampletten sin, altså denne ferga da, som går på selvfølgelig fossilt drivstoff. Og her har kommunen tatt en utrolig aktiv rolle, for ellers ville de ikke klart å få til alle disse tingene. De har skapt Utsira som en møteplass. De har invitert aktører til å komme dit. De har ansatt en næringsutvikler som jobber med dette på fulltid, for eksempel. Og de jobber aktivt med arealplanlegging, for de har veldig lite områder, og veldig mye her er vernet, eller landbruk, selvfølgelig. Og for oss er det veldig viktig å lære liksom, hvordan kan faktisk kommunen jobbe her. Og dette har blitt ekstremt aktualisert ved de nye havvindsplanene på Utsira Nord, hvor de kan risikere å få en masse vindmøller rett i solnedgangen og sitte igjen med ingenting, fordi at de har på en måte ikke noe annet enn en høringsmulighet, men de jobber da aktivt for å liksom trekke til seg aktører og forsøke å skape nye muligheter for Utsira da. Og så, i den veldig korte tiden jeg har igjen, skal jeg avslutte med å si at vi ser jo selvfølgelig også utfordringer med lokale energisamfunn, og vi har ikke tid akkurat her i denne presentasjonen til å gå inn på de mest akutte, men Norge har jo noen klimatiske forhold som selvfølgelig gjør det veldig komplisert i forhold til å produsere mye sol på sommeren og så videre. Dette kan ingeniører snakke mer om. Men ikke minst så er altså dagens system ikke egentlig bygget for de små lokale løsningene, og vi har reguleringer som gjør det ekstra vanskelig. I tillegg så er det ekstremt lite bevissthet, merker jeg, rundt tematikken. Det er økende, og det diskuteres heftig innenfor NVE og OED for eksempel, men det betyr ikke at den jevne nordmann har en veldig stor bevissthet rundt lokale energisamfunn og lokale energiløsninger. Og det er også, som jeg sa tidligere, ganske, vi mangler på en måte kunnskap om ulikhet og hvordan det kan spille inn. Vi vet jo at nå er jo Enova invitert til å snakke her også etterpå, men det er jo klart at det er noe med støtteordningene hvor du trenger å ha ganske mye penger for å gjøre investeringer upfront og så videre, som gjør at det kan være litt vanskelig. Vi ser også i noen forskning at når man på en måte har en energiomstilling, så kan det også forsterke for eksempel ulikhet mellom kjønn og så videre, og den kjønnede arbeidsdelingen hjemme da. Så her er det mange spennende temaer som vi trenger å ta mer tak i, men først og fremst så tror jeg det er utrolig viktig å løfte det lokale også inn i energiomstillingen, og ikke tenke at det bare handler om de store tingene, fordi vi skal ha med oss folk, og vi skal ha med oss gode lokalsamfunn, og da må man på en måte tenke litt mer enn rundt bare teknologi. Så det var det jeg skulle si. Takk for meg. Tusen hjertelig takk til deg, Karina. Her er vi jo egentlig som forbrukere toppmotivert med høye strømpriser, og det ligger masse muligheter der. Og jeg har lagt meg på minne den der oversikten din over kjønnsfordelingen når det gjelder å sjekke duppeditter. Jeg har en veldig bratt læringsstige der, men jeg har forbannet meg på at det skal ikke være sånn hos oss som det er i din forskning. Ja. Tor Håkon Inneberg fra Fridtjof Nansens Institutt jobber også med disse spørsmålene. Vi er veldig glad for at du kunne være her, og jeg gir bare ordet rett til deg. Vær så god. Takk for det. Som Karina var inne på, så er det jo mange typer forskjellige typer lokale energiløsninger. Jeg skal fokusere på ett av de, altså borettslag og boligsameier egentlig også. Og diskutere litt her nå da hva slags type hindre og muligheter de har for å installere solceller. Dette her er et prosjekt som går under FME Include, som Marie B. Lindberg leder, og jeg har fått æren av å stå her og fortelle om de funnene som er der. For det som er utgangspunktet vårt var en observasjon om at det er en veldig stor forskjell mellom
eneboliger og installerte solceller og borettslag og installerte solceller. Her ser dere Enova støtten for eneboliger som har utviklet seg, og det har også vært veldig, veldig sent i Norge sammenlignet med en del andre land i Europa, Tyskland, Storbritannia for eksempel. Men det, og det har vi også jobbet med, men det er på vei oppover, og det har fått en voldsom reaksjon som vi sikkert får høre mer om senere i dag fra Otovo blant annet, på grunn av strømprisen. Men uansett så er det et helt annet, en helt annen situasjon blant eneboligeiere og eneboliehustak når det gjelder sol i Norge enn det er for borettslag. Vi har ca. 14.000 borettslag og sameier i Norge. Det blir 12,3 millioner kvadratmeter med tak. Ikke alt av det her er egnet selvfølgelig, men deler av det er det, og der ligger et uforløst potensiale som har ligget en del hindret i veien for å realisere i Norge. Det har vært vesentlig interesse hos borettslag, har vi registrert. Men det er egentlig så godt som utnyttet foreløpig. Det er noen få enkelttilfeller, og de har litt sånn spesiell situasjon, så de kan utnytte felles produksjonen, altså den strømmen som er til felles anlegg for hele borettslaget. Mens andre som ikke har spesielt gode forutsetninger, ikke har de samme mulighetene for å gjøre det. Det har også vært noe støtte fra Enova, altså det har vært også tidligere enn 2022, men for 2022 så er det, fant jeg sjekket før presentasjonen i dag, og det er 8 borettslag som har fått støtte til, og de fleste av de har ikke vært til installasjon, men det har vært en sånn studie for å sjekke om det var liv laget egentlig da, i praksis. Så her ligger det er et eller annet som har skjedd, som er utgangspunktet vårt, og vi lurer på hva som skal til for å kunne realisere potensialet i større grad. Så da blir jo spørsmålet da, hvorfor er det så få borettslag som installerer solceller, rett og slett? Så vi ser litt på forskjellige ting, organisatoriske hindre, og med det så lurer vi litt på om det er interne faktorer i borettslagene for beslutninger og gjennomføring av tiltak, om det er økonomien det er snakk om kun, altså både manglende økonomi til å gjennomføre det, lønnsomhet, strømpris henger det selvfølgelig litt sammen med, eller om det er noe med støttesystemet. Og så ser vi på regulatoriske hindre. Om det er lover og regler som er direkte eller i indirekte hindrer borettslagene i å gå til disse skrittene selv om de ønsker og selv om de er villige til å betale prisen. Så for å gå rett løs på svarene her da, så ser vi at det er ingen direkte støtte fra Enova, sånn som det er nå. Mens private husholdninger som bor i eneboliger, de har en støtte som er rettighetsbasert og som utløses i det man er ferdig bygget. Det finnes noen lokale ordninger i Norge, Oslo kommune for eksempel, andre også har sånne ting, men det er ikke tilsynelatende, så det gjør i hvert fall ikke den store forskjellen. Historisk sett så har de lave strømprisene i Norge i store deler av året vært et hinder for utløse sånne tiltak som det her, så den økonomiske biten er også veldig relevant her, altså utenfor støttesystemet. Men der ser vi også at det har i hvert fall endret seg nå. Så det er den økonomiske situasjonen veldig grovkornet sett. Hva da med de organisatoriske hindrene? Er det noe med borettslagenes egenart og intern organisering som gjør at de har vanskeligheter for å få til disse tingene her? Og svaret på det er jo også ja, til en viss grad. Organisasjonsformen til boligselskapene for å slå sammen både boligsameier og borettslag er jo innrettet sånn at man må ha flertall i generalforsamlingen for sånne store investeringer som dette tross alt er. Det er vanskelig når økonomien i prosjektet har gått på avbetaling over mange år. Det er store diskusjoner i borettslag rundt disse tingene her, og det mangler også kompetanse for å få dette til. Det har noen av de lokale støtteordningene har fokusert også på dette med kompetanse for å hjelpe til med rett og slett forklare hva det handler om, hva som er fordeler og ulemper for dette her. Men vi vet at det er altså demografien også internt i borettslagene fører til noen hindre. Så det er forskjellige alder, det er forskjellige livsfaser, de har kanskje ikke så lang tidshorisont på en sånn investering og sånne ting. Men det som vi vil fokusere kanskje mest på i dag er de regulatoriske hindrene.
da fellesmåling av strøm ble avskaffet i 2010, det gjaldt jo ikke bare borettslag, det gjaldt alle type fellesmålinger, og var også rettet mot bedrifter og sånt, så fører det til at hver enkelt husstand og leilighet må avregnes separat. Det gir mening på mange måter, men det gjør at det blir vanskelig å få til en solcelleanlegg som alle beboerne, også innenfor de individuelle leilighetene, kan nyte godt av og godtgjøre seg. Strømmen må egentlig da i praksis ut av hver leilighet og, eller fra taket, og så inn igjen til hver leilighet, og det skaper et hinder som har vært veldig vanskelig å overkomme. Og da aktualiserer det også da elavgift, merverdiavgift og nettleie, og da baller det litt på seg, så det fører i sum da til at det blir vanskelig å installere og få til sånne løsninger som de her da. Hvis dere tenker dere hver enkelt her med solceller på taket, så skulle de kunne dele da, det er tanken, men det er vanskelig å få til. Så det fører til at det er store takarealer som ikke kan utløse solcelleanlegg egentlig i praksis. NVE har vært veldig opptatt av det her, og det har vært mange forslag til løsninger. I praksis så har det vel strandet litt hos Skatteetaten og Finansdepartementet, på grunn av at det aktualiserer seg litt med elavgift og håndteringen av det. Og så er det dette med hva som er lik behandling. Vi har intervjuet en del nettselskaper og kraftbransjeaktører også, og de har ganske forskjellige perspektiv på hva som er lik behandling av eneboliger og borettslag. Og argumentet har blant annet vært at det er lik behandling sånn som det er i dag, men det betyr jo at da, altså, siden situasjonen er såpass forskjellig, så mener vi kanskje at lik behandling ikke fører til lik behandling i praksis. Og dette er et av de viktigste hindrene sammen med de to andre som vi har sett på da. Det ligger et forslag til høring nå som kom i begynnelsen av juli. Der er det en todelt høring mellom Skattedirektoratet og RME, som jo er reguleringsmyndigheten for energi, en separat del av det som tidligere også var NVE, og det løser delvis disse fellesmålingsproblemet og avgiftsproblemet, delvis, ikke helt. Der gjør de en virtuell avregning, det er litt sånn teknisk, men der tilgodeses man, er tanken, for strømproduksjonen på fellesanlegget også avregnes for de individuelle leilighetene, så de kan da få del i det felles produserte som de er en del av eierskapet på i praksis. Utfordringen der er at det er en inndeling per eiendom, altså gårds- og bruksnummer, som da i praksis veldig ofte ender opp med å bli avgrenset til bygg, og da er det også noen utfordringer rundt, altså det er derfor jeg skriver delvis, det løser problemet delvis, fordi det vil være ganske mange boligselskaper som ikke kan utnytte dette her til å realisere det fulle takpotensialet sitt. Dette er selvfølgelig myndighetene klar over, men de har valgt å legge seg på her av andre grunner. Det er forståelig fra et systemperspektiv, men det vil fortsatt bety at det er resten igjen av det hindret her, da, mener vi, foreløpig. Det gjenstår å se fullstendig, selvfølgelig. Så, men det som er fordelen er at elavgift, nettariff og merverdiavgift vil ikke da betales for den egenproduserte strømmen som fysisk vil være utenom nettet, men det vil likevel da avregnes som om det var produsert innomhus for de enhetene. Så det er et skritt fremover. Det er helt klart. Så det gjenstår å se hva slags form det tar i praksis. Andre faktorene spiller selvfølgelig fortsatt inn da, med organisasjonsformen og utfordringer og hindre som ligger der. Kraftsituasjonen vi har nå vil jo helt sikkert gi en boost. Økningen i interesse både på eneboliger og boligsameier og borettslag har økt betydelig. Og så vil vi peke også på en ting som sikkert Enova vil nevne også, at det er fortsatt manglende støttesystemer for dette segmentet med boligselskaper i de ordningene som ligger der da. Dette er et svært relevant case for rettferdig omstilling av Norge, og det potensialet som ligger her, det burde jo vært utnyttet, mener vi. Og så får man gå inn og diskutere de avgrensningene, hvor de skal ligge, og hva som er mest rettferdig. Så oppsummert så er det viktigste hindret da har vært denne mangelen på å bruke fellestaket. Hindret reduseres med forslaget, som jeg sa. Men er ikke borte. Så det vil gjenstå å se hvordan det vil slå ut i praksis.
Det ville kanskje nok fått helt sikkert et utløst et større potensial med andre avgrensninger, der man for eksempel ser på eiendom, ser på hele boligsameie, men det også noen utfordringer rundt sånne type reguleringer som ligger der da. Og så det nødvendig å adressere tilgang på kompetanse og den type hindre for å utløse disse her. Det kan skje på lokale støttesystemer som inkluderer mer enn bare det økonomien. Standard støtte fra Enova peker vi også på, som ville vært utslagsgivende i en del tilfeller. Og så har også andre som sitter her en rolle i forhold til å hjelpe til med beslutninger, for eksempel i borettslag knyttet til det, og vi vet det gjøres i noen grad. Så med dette så kan borettslag, hvis vi får realisert dette, så kan borettslag i større grad bidra til omstillingen og etterlengta kraft lokalt med de fordelene som Carina pekte på i sted. Takk for meg. Tusen hjertelig takk. Nå tror jeg dere skal få lov å bli med meg opp, Carina og herlighet, Tor Håkon. Og så skal vi invitere noen flere gjester, og det Andreas Thorsheim, som direktør i Otovo. Da sier vi Otovo herfra og ut. Og så det Birgitte Målstad, som miljødirektør i Grønt og Miljø i OBOS. Og så det Øyvind Leistad, som markedsjef i Enova. Og så skal vi nå prøve i løpet av 20 minutter å knekke denne nøtten på hvordan vi nå kan bruke den situasjonen med høye strømpriser. Vi toppmotivert som forbrukere og medlemmer i borettslag til å spare energi i et helt annet omfang enn det vi har gjort før. Være toppmotivert eller oppmerksomme på det. Og det kan ha stor betydning faktisk for kraftproduksjonen også, hvis vi mobiliseres alle sammen. Nå har jeg en egeninteresse i dette med borettslag, for jeg nemlig vara til et styre i et OBOS borettslag, og har fått på vegne av styret ansvar for å se hvordan kan vi gå løs på dette. Og det nemlig en støtteordning nå fra Enova om hvordan man kan kartlegge borettslag for dette. Så la meg bare liksom starte der da, fordi det klart at hvis vi virkelig får mobilisert borettslag og sameier opp, både til å spare på strøm og kanskje installere solceller, så får vi noe som virkelig monner. Men da må liksom alle, i tillegg til det Carina har vært inne på, at vi må gjøre fornuftige beslutninger i mer vår husholdning, så må vi bli enige også, og det jo en utfordring. Men et spørsmål, det noe som hindrer et borettslag i å leie ut taket sitt til noen andre som gjerne vil produsere sol, og levere den rett inn på strømnettet, og så bruker du de penger du får til å redusere husleia? Var ikke det et endelig godt spørsmål? Endelig enkel solution. Ja, Carina? Nei, altså, jeg ikke en ekspert på akkurat det området, men akkurat den type ordninger har jo vært mer vanlig i Storbritannia, for eksempel. Og i forhold til de fordelene jeg har snakket om med lokal aksept, lokalt eierskap og så videre, så vil jo det og på en måte, det vil jo gi grønne jobber at du har aktører som jobber med det, men jeg tror vi også må passe på at vi også har lokale energiløsninger hvor det også lokalt eierskap da, som på en måte gir den aksepten for en større forandring, så du trenger en blanding, bare sånn, så jeg har liksom dyttet det inn der. Et punkt der, ja. Nei, jeg tror ikke det noe som hindrer den muligheten så lenge man innretter seg det, men det blir litt sånn spekulasjon, jeg har ikke gått inn i det, men jeg tror det skulle kunne være mulig å gjøre en sånn løsning. Spørsmålet om det hensiktsmessig. Det er ikke så mye poeng i det, fordi Norge ikke arealbegrenset. Det kjører du en biltur i Oslo, så vil du se store lagertak til Coca-Cola Norge, til Postens ombæringssentral, til DB Schenker. Det er mål på mål med tak. Så det ikke tilgang på tak som problemet. Det masse gamle steinbrudd og andre steder man kan bygge solcellerparker, hvis det det man skal gjøre. Så det en kategori, men det å produsere strøm der den skal forbrukes, det poenget med de lokale energiløsningene, og da må man finne en måte å få det til å være gunstig nok da, for de som gjør det, fordi de betaler jo like mye i nettleie fra taket til 7. etasje,
som kanskje på 4 meter unna, som når du betaler nettleie for å frakte det fra Vestlandet til Oslo. Det en helt, det så det nettleie, det det du sier, ja, du, det store og du utløser elavgift og moms og alle disse type tingene, ja. Som om du betalte det moms og et helt sett med avgifter for å produsere en gulrot i kjøkkenhagen. Ja. Det jo underlig at det da går inn, det må ut i den offentlige økonomien. Ja. Når det et hjemmeberging har... Det det jo, ja. Ja, så jeg vil sagt, det den type problem vi må se på det som. Ja. Hvordan får vi til, hvordan får vi til det? Ok. Og der det noen forslag oppe, men ikke tilstrekkelig, eller skal vi få ja, en over på banen? Jeg tror at dere får helt sikkert lov til det, eller den som skal bygge ut, men du sliter med å integrere det i energisystemet ditt i bygget, og få til den liksom... Ja, få det til å stemme godt da, delvis. Og så vil du gå glipp av noen økonomiske gulrøtter som ligger der i dag, fordi at det vil utløse nettleie og merverdiavgift. Men jeg tenker at vi er jo veldig opptatt av at det skal utvikles et sånn energitjenestemarked, som både skal hjelpe borettslag, men også privat, altså enboligeiere, til faktisk å samle alle bekker små, da, ikke sant? Sånn at du får ut noen effekter både på forbrukssida og på produksjonssida, og at vi har sannsynligvis et ganske stort potensial hvis vi klarer å se produksjon og forbruk i kombinasjon lokalt da, og langt ned i systemet, kontra bare skal håndtere det på toppen av systemet. Ja. Mm. Det vil nok slite med hvis du bare innenfor dagens regulering bare ringte noen og hørte om den ville leie taket ditt for å bygge sol. Ja, nettopp. Så poenget at det tak nok, men hele den koblingen til den lokale produksjonen på en måte, et litt mer avansert spørsmål. Ja, den veldig regulatorisk, litt sånn økonomisk, men altså, teknisk så veldig mye mulig i dag da. Ja. Koster litt da. Ja. Men det jo kanskje også en problemstilling, ikke sant, i et borettslag da. Nå vi på borettslag, dere skjønner alle hvorfor, så... Men ikke sant, så det noen som tenker at vi skal flytte neste år, og så det noen som tenker at vi skal bo her for evig tid, og så det noe med hvor lang tid har det egentlig før du går i pluss for de investeringene som skal være, og så videre. Hvor stor, og det jo et generelt spørsmål også for en privat husholdning. Når det nedbetalt? Og nå det jo fortere nedbetalt enn noensinne før. Men hvordan det disse forholdene spiller inn, sett fra din... ditt ståsted, Birgitte. Nå sa jo Toråkon det veldig tydelig. Det er klart at det er en barriere for boligselskapene. Og det med sol, da, eller fornybar produksjon, jo en ting de skal vurdere. Og som du sa, vi skal kartlegge det. Og det det at borettslagene nå får støtte til å kunne kartlegge hva som de gunstige tiltakene, for det jo ikke nødvendigvis at å sette sol på et tak på et borettslag det de skal gjøre først. Nei. Som har den største effekten. Vi må jo se på det at selve bygningen effektiv først. Altså det kan spare mer, og så ta sol i tillegg, og da blir det mange tiltak, og så må de gjøre det i riktig rekkefølge, og så det viktig for oss i OBOS at de gjør det riktige, det som måner mest først. Og så vil jeg bare si at vi også sitter og ser på nye muligheter, forretningsmodeller som kan gjøre det enklere for beboerne å faktisk si ja til disse investeringene. For det store investeringer, det mange investeringer et borettslag skal ta. Det vanskelige sånne organisatoriske prosesser for å få ting gjennom. Og der spiller vi en viktig rolle i å prøve å finne de løsningene som skal hjelpe dem. Så det blir rettferdig da, sånn som du snakket om der, for det jo... Merker dere en økt interesse? For det ikke så lenge siden jeg var hos en del ledere i borettslagsstyrer og snakket om dette i OBOS-sammenheng. Og da var det ikke virkelig, de sto liksom ikke på stolene i iver etter å komme i gang med klimaomstilling, men har kanskje strømprisen fått gjort en liten boost? Ja, vi merker jo at vi får mange flere telefoner på, ting, på de som lurer på om de skal begynne å se på sol. Ja. Så vi har et momentum nå som mye bedre. Ja, vi har det. Men vårt råd til dem jo at de må kartlegge og finne ut hva som riktig for sitt borettslag, for ingen borettslag helt like. Og det viktig at de prioriterer disse oppgavene i riktig. Noen ligger i skyggen, for eksempel. Det mye greier. Det også. Ja. Yes, kan dere levere alt vi trenger av sol? Energi? Solenergi den raskeste kraftformen å bygge ut. Ta Polen for eksempel, som har sagt, nå vi ikke så nøye på regulering. Nå lar vi det bare stå til. De bygde ut solenergi på 0,4 terawatt på en måned i mars. 0,4 terawatt timer. Fortell oss hvor mye det for jeg går litt i de der vattene. Du kan si det 3%, 0,3% av norsk kraftproduksjon. Ja. Det betyr at hvis du gjør det i et år,
så är det uppe i 4%. Det är väldigt kraftfullt. Det är ingenting som räcker att komma igång så fort. Du kan i löpet av uker eller månader bygga solkraftverk i det de många många små panelerna. Det månar fryktligt fort hvis du lar det slippa löst då. Och det är det som är det endomliga i den situation vi är nu. Vi har en strömstötte till hushållningarna som kostar runt 2 miljarder i månaden när vi skruvar på. Och då måste vi bara låta det stå till. Hvis ikke så blir det kanske upprör och vad vet vi? Det kan ju ske mycket dumt. Låt oss bara bruka 2 miljarder i månaden tänker vi. Och så sitter vi och brukar hittills har Enova gett 100 miljoner i sum till hushållningarna. Det är väldigt försiktigt. Det är en väldigt väldigt försiktig tillämning, fin optimering. Och vi är rädda för att undgå nettleje. De 2000 anläggen för att dessa solcellägande hushållningarna ska spara så mycket nettleje att det blir mer regning på de som är igen. Det är 2000 av dem. Den maximala nettleien de betalar är 20 miljoner kronor och så brukar vi 2 miljarder i andra änden, så vi må ju inte fin optimera så mycket. At vi glemmer at okay, nå er vi i en situasjon hvor vi lar taksameteret gå på 2 milliarder i måneden og så er vi redd for at et nettleieselskap skal ikke få helt samfunnsøkonomisk optimal profil på sin nettleieinntjening. Det er veldig, men, det er dyr måte å spare penger på. Men altså, saken er vel det at et sånt solcellanlegg er nedbetalt på med dagens strømpris. La oss si at jeg betaler 3 kroner kilowatten da, i snitt i år. Det er nedbetalt veldig kjapt. Ja, hvis vi snakker om borettslag da, så er det et borettslag som bruker 1 million kroner på et solcellanlegg, de vil spare strøminnkjøp på rundt 100 000 i året. Anlegget varer fort i 30 år, så det er jo en god investering. Etter 10 år er det bare pluss. Etter 10 år så er det jo 100 000 kroner i gratis strøm hvert år. Det tror jeg, det klarer man å finne en løsning med felleskostnadene. Det finner man også en løsning i at det blir jo et det blir et borettslag, det er billigere å bo i. Det begynner banker å gjenkjenne og sånn, så du kan få du får det igjen på eiendomsverdien. Så jeg tror ikke den motsetningen mellom de som skal flytte om et år og de skal bo der i 10 år nødvendigvis er så stor. Men det er mer det at du må klare å gjøre sånn at den er verd den strømmen, det solcellanlegget som koster 1 million, det må være verd 100 000 og ikke 35 som er liksom tilfellet nå fordi du betaler nettleie og elavgift, sant? Okay. Da tar det for lang tid. Da tjener du ikke inn anlegget. Karina? Nej, jag ska bara ta lite tillbaka till detta med de andra hindren, för ofta så går vi oss vill i detta med regleringar som ju ändras för borgsdag, som jag tänker borde kanske vara ännu mer offensiv för att täcka oss och köpcentre bondesamfund. Alltså det är många näringsbygg, ikke sant, som också ska vara med på kaka, men det som vi inte har sagt här som är liksom elefanten i rummet är ju att vi har ett system hvor vi alla är nödda att betala för nettkostnaderna för vi trenger ström om vintern. Och det kommer disse lokala energilösningar, de kommer på de stora bedrifterna och andra som har råd till det, och då blir de kostnaderna för så vidt försövet till alla andra. Så därför så tänker jag att det är så otroligt viktigt för en rättfärdig omställning att vi tar tyren med hornen där och ser hur man kan borettslag i lavintäktsområden för exempel, hur kan de få stödordningar och kunskapen de trenger så att de kan vara en del av det gröna skiftet, för så får de bara alla kostnaderna och ingen av fördelarna. Och det är klart att effektivisering av bygg och sånt är också viktig, men jag tror att det har en värde i sig själv och det på något sätt vara en del av kraftsystemet då. I vart fall så ser vi det, nu ska jag inte vara väldigt försiktig med att generalisera och du vet kanske också ännu mer om det, men det är klart att vi ser att det har en någon slags effekt, en någon slags mervärde i sig själv. Så jag vill bara säga att det syns är ett väldigt viktigt punkt, att man inte går sig vill i bara ekonomin och tänker att marknaden löser allt här, för det gör det ju inte, bara du byter regleringarna, det är nog mer hindre som vi må tänka på. Ja. Nå er det åpent for salen til å stille spørsmål, men som dere skjønner, panelet har mer enn noe å diskutere, så vi holder gående helt til dere begynner å vifte. Vær så god, Eivind. Jeg tenkte bare skulle minne litt om at sånn, altså det er lett å diskutere virkemidler da, og ja, hva skulle vært gjort og sånn, men det er litt viktig å huske på hva er målet. Altså, virkemidlet har ingen mening med mindre det er et mål som ikke nås av seg selv, og så må jo virkemidlet løse et eller annet problem, gjerne som kalles hinder, da. Men jeg tror det at man må ikke glemme at det må ligge et mål til grunn for virkemiddelbruk da, hvis det ikke blir en veldig fort meningsløs da, og det er det som er litt, da har vi kanskje noen store målsetninger om forsyningssikkerhet, sørge for at vi har nok kraft til både vanlig forbruk og industri og den type ting i Norge da, det diskuteres jo mye om dagen, og så og ja,
Så det du da gjør mer sånn partiellt da, for eksempel å hjelpe frem et marked for sol da, eller få mer energieffektivisering som vi sparer før vi investerer i ny produksjon og sånt, det blir da delmål under det igjen. Og så må virkemiddelbruken balanseres i forhold til det. Og der kommer jo vi inn litt sånn ned i det hierarkiet, for å si det sånn, for på toppen ligger jo kraftmarkedet og disse store målene og sånn. Litt diskusjon da om det om dagen, men vi kommer jo inn der og skal hjelpe teknologier fram, teknologiutvikling og introduksjon. Men det er forutsatt at liksom det store systemet tar dette her videre da. Mm. Og det er det jeg tror at noen sånn diskusjon om det, når vi diskuterer hinder og sånne ting, så blir det veldig fort sånn partielle hinder uten, kan du si, forankring i de overordnede målene da. Mm. Mm. Og da er det mye som kan se vanskelig ut, og mye som man potensielt skal lage virkemidler for. Mm. Og så blir det litt jungel av det. Og så blir det bare vanskeligere. Da blir det sånn, optimalisere nettleia blir viktigere enn liksom å nå det store målet, for eksempel. Det er jo noen sånne, altså vi vet jo fra forskningen, Karina, at hvis det kommer solpaneler på tre hus i ett boligområde, så sprer det seg. Så kan du se på sånne flyfoto. Så snakker man med naboen, og så går du inn og ser på det panelet der, som så litt vanskelig ut, og så tenker du, skal den naboen være bedre enn oss? Nei, vi kan være like smarte, og så sprer det seg i det området, og det er noen sånne helt andre mekanismer enn reguleringer. Og så vet vi en del fra elbilkjøp. Hvem kjøper elbiler? Det er ikke nødvendigvis miljø- og klimainteressen som er den utløsende faktor. Det er det at du får en fin bil som går, akselererer raskt og mye for penger. Men når du først har fått den, så blir du mer interessert i miljø og klima. Så det er jo noen sånne andre hensyn her også i å få mobilisert folk inn i dette. Nei, på dette med overordnet system og overordnet mål, det er jo kjempeviktig, og vi må jo finne plassen til de lokale energiløsningene inn i dette systemet, men vi har jo egentlig ingen overordnet, vi har ingen mål for dette her i Norge, vi har ingen solmål, vi har ingen lokale energiløsninger, det er en svak debatt på, politisk, og da må man jo fremme den som en del og som integrert i det store systemet. Og når vi da har strømstøtten som reduserer insentivene både for lokale løsninger som solceller, men også energisparing i seg selv, så er jo det helt relevant å snakke om i det store omstillingsbehovet som vi har, der dette er nesten nødt til å være en del av løsningen på det også, tenker jeg da. Så vi må gjerne ta de overordnede, men dette faller jo også inn i de overordnede diskusjonene i høyeste grad. Andreas? Når vi snakker idrettspolitikk, så liker vi lokale lag og foreninger. I matpolitikken så liker vi også en annet innslag enn bare industriell matproduksjon. Men som vi snakker energiløsninger, da er det bare det som er de aller største tingene som er godt nok. Og det er underlig, for de lokale energiløsningene, enten de kommer i form av spare strøm ved styring av termostater, eller at du lager strømmen med solceller, det er ofte de letteste, raskeste, minst konfliktfylte måtene å skaffe terawattimene til veie på. Så det er veldig rart at ikke det er det du begynner med. Så nesten samme hvor du ser for deg at det optimale samfunnet er, nesten samme hva du har som målsetning lenger ned i veien, så burde du gjøre dette her først. Det er sånn, hva skal du gjøre i dag? Begynne med å re opp senga. Det er veldig lett. Liksom, du må gjøre lette tingene som er ukontroversielle først, og så kan vi jobbe videre med liksom, hva er planen for dagen etter det. Øyvind? Så vi ønsker liksom å forankre det vi gjør mer i detalj i den toppen, så er det ett tema som jeg tenker at vi også skal ta mer innover oss og begynne å jobbe litt mer systematisk med, og det er nettopp det her med engasjementet av forbrukerne, eller vanlige folk, rett og slett ikke forbruker heller, og det som akkurat var utgangspunktet for det prosjektet dere er inne i også, ikke sant? Det tror jeg er et poeng det, altså. Det er et stort poeng, og særlig når vi går fra et sentralisert system i Norge som har gitt oss så billig kraft at vi har sluppet og tenkt på det i 50 år, til at vi plutselig må begynne å tenke på det, så har vi litt å ta igjen, sånn at det og det må jeg nesten må vel love det da, det skal vi jo engasjere oss tyngre i nå, altså men vi må få opp kunnskapen først, og det er like ikke all kunnskapen, vi må jo begynne å gjøre noe selvfølgelig, men akkurat det temaet som dere tar opp her, det skal vi forfølge videre også da. Men hvis vi tenker oss, hvis jeg var regjering da, som jeg jo ikke er, som dere alle vet, så tror jeg veldig tenkt at nå er det et
gigantisk mulighet for en storstilt energiøkonomiseringskampanje, og det kommer et statsbudsjett, og vi kan legge inn de virkemidlene som skal være der, men vi kan også legge på alle de andre tiltakene som har med hvordan man får opp forståelse og mobilisering. Og så må vi gjøre det superenkelt for den vanlige forbrukere, for dette blir ikke, så lenge det må være gift med en litt nerdete ingeniør for å skjønne hva som foregår, så er det begrenset utvalg akkurat i den yrkesgruppen. Så det må være sånn at alle kan bruke det, at det er like alle i familien egentlig kan klare å ha den appen og skjønne hva som er klokt å gjøre, og det kan gå litt sånn hva skal man si, konkurranse i familien og konkurranse mellom familier og alle disse tingene her. Hvis vi skulle lage den pakka nå, avgjørende budsjettkonferanse er i slutten av måneden, så kan vi komme med direkte innspill. Karina har første. Ja, jeg skulle egentlig ta noe annet og svare til Enova om mandatet, fordi det er helt riktig, ikke sant? Enova er jo opptatt av dette med, altså vi skal bygge nye markeder, vi skal få opp nye teknologier, ikke sant? Og så forlater vi det når de på en måte skal klare seg selv. Men jeg vil igjen liksom dytte på det der med at kanskje det skulle utvides også til å tenke mer rettferdighet i omstillingsprosessen. Når vi ser på det reviderte fornybardirektivet, så ligger liksom klausuler inn der om at også innenfor lokale energisamfunn så skal man ha med seg sårbare husholdninger, for eksempel. Jeg føler at akkurat den type tanker, det er liksom, det er det ingen som sier høyt her, for her er liksom pris og reguleringer og ny teknologi og så videre, og da er vi liksom fortsatt litt tilbake der vi, så jeg liksom prøver å liksom dytte dette litt fremover da, så jeg vet ikke om det er svart på spørsmålet ditt, men... Nei, men da, hvis vi omsetter det i et tiltak da, så kunne ja. Det være Da øker mandatet til å se på ulikhet og kunnskap og fordeling, og at du satt inn en ekstra innsats fra OBOS og alle andre i forhold til borettslag som ligger i lave inntektsområder, i de områdene i landet hvor strømprisen er høyest. Da har vi et tiltak der, vær så god. Vi er veldig positive til det, og det er jo nettopp noe vi ser på. Altså, vi har jo etablert et samarbeid med Celsio i Oslo, på Geo. Vi ser nå på hvordan vi kan gå videre på sol, men der vi installerer, altså vi investerer og drifter Geo, altså lokale energisentraler, knyttet til borettslag, så de skal få geovarme. Det er altså fjernvarme, grunnvarme. Sånn at de kan være en del av disse løsningene, uten å måtte ta hele investeringen selv, for du klarer ikke å få det på toppen av trange husholdningsbudsjetter, spesielt i enkelte demografier. Så det er noe vi aktivt ser på, og det er klart det sammen med et virkemiddelsapparat og disse endringene som vi trenger regulatorisk, er en god pakke, og så skal vi selvfølgelig strekke ut en hånd til våre kunder og hjelpe dem med å øke kompetansen og få interessen på disse løsningene. Øyvind? Ja, altså nå er ikke vi alene som virkemiddelaktør, altså nå har jo Husbanken og det varslet at de skal få et mandat, og det skal vi jo hjelpe dem med å utvikle, ta med den kompetansen vi har og føre den dit. Men jeg vil si at, ok, hva er det vi kan gjøre for å få til det? Jeg tror at vi må begynne å snakke veldig mye mer om energibruken, og ikke så mye om produksjon. Hvis man går rundt her og hører på energidebatt på Arendalsuka, det handler 90% om økt produksjon. Ja. Og kanskje 10% om energibruk. Og likedan her da, så har vi sett fokus på det som skjer lokalt, så velger vi å snakke veldig mye om produksjon. Det er nye geobrønner og det er sol, ikke sant? Men det tror jeg er en jobb som må gjøres først da. Vi må få en balanse i det der. Ja, det er stor verdiskapning i energiproduksjon i Norge. Det er grunnlag for bedrifter og sånne ting. Men det er en råvare. Mm. Verdiskapningen og nytten kommer gjennom bruken. Mm. Så det er jo helt paradoksalt egentlig at fokuset er så, jeg vil si, ensidig på produksjon da. Og der har jo dere som representerer forskningsmiljøene og i og for seg og OBO som representerer brukere her da, en jobb å gjøre, tenker jeg, å være med å løfte egentlig hele brukerperspektivet i energidebatten. Ja, det er 10 TWh-mål og det er andre mål og sånt, det er veldig fragmentert. Og så må vi huske på energieffektivisering, sier man til slutt, uten å gi det nye innhold. Men akkurat innhold, som du sier, så tror jeg det at, ja, altså, vi tror at det fortsatt lurt å satse på teknologiutvikling og markedsintroduksjon, som vi kaller det, og utvikle disse markedene. Men vi må nok kanskje være en klarere røst og si, hva er det som må komme i kjølvannet med Enova, for at dette virkelig skal bli noe som ånder? Og hvordan skal du også løse, da, kan du si, ja, det som hittil ikke har vært et problem i Norge med energifattigdom og den type ting, men som nå melder seg, ikke sant? Sånn at det ikke glemmes nå, da. Det er jo de aller billigste TWh-ene og GWh-ene og alt vi har. Det er jo de vi sparer på
Rønne. Jo, si ikke all sparing kommer av seg selv heller, men, nei, men det er lurt å starte i den, for det er et annet poeng. Hvis vi bare satser på produksjon, så er vi dømt til høyere kostnader. Ja, for den for siste kilowattimen er dyrere enn den første. Ja. Er det for dere i panelet? Vær så god, Tor Håkon. Jeg må huske på at dette er en todelthet i seg selv også. Ikke sant? Det handler om rettighet og deltakelse og den biten som er helt sentral, og som vi begge har snakket litt om. Og jeg tror nok opp forståelsen og aksepten rundt omstillingen som vi står overfor vil ha bedre vilkår dersom flere får delta i de prosessene som handler om energi lokalt. Det vil jeg våge en sånn påstand. Men det er jo også litt sånn glidende overganger mellom energibruk og energisparing i akkurat det segmentet her. Når vi har så lokal produksjon av energi, så vil det føre til mindre etterspørsel etter sentralisert energiproduksjon, og da, så det er en sånn sammenheng, så dette sammen med isolering og andre tiltak vil være helt sånn, vil være viktig, tror jeg da. Summen av det vi har holdt på med og lagt frem i dag, det er en rekke ulike forskningsprosjekt, og vi har et stort senter som jobber med noe av dette, som heter Inklud, og Tanja leder det senteret, og hun sitter her på bakerste benk og vil gjerne komme med en kommentar. Hun sitter så stille og rolig så lenge. Ja, takk for en veldig interessant diskusjon. Jeg har et sånt oppfølgingsspørsmål til en av oss. Altså, Per-Ove Eikeland har forsket på hva som skjedde da vi fikk energiloven i 1990. Altså, før hadde man integrerte verk som tok også, som skal vi bygge ut, eller skal vi be folk spare? De hadde en sånn helhetlig organisering. Og så delte man opp, så etter det så har jo produsenter tjener mer jo mer kilowatt, netteierne får mer penger, og omsetterne får det. Så altså er det vi, lille Evan av kontoret i Trondheim som skal på en måte balansere denne hele strukturen. Så spørsmålet til deg er, synes du at det er på tide å revurdere denne oppsplittingen og markedstankegangen som vi har? Og svar helt ærlig, det blir mellom nei. Oss og de som er med på stream. Ja, altså vi skal alltid vurdere den, men vi skal ikke kaste dereguleringen fra 1990 over bord. Men denne indelingen går det jo kanskje an å gjøre noe med, som gjør at du har veldig mye mer drivere på en måte på produksjon da? Det er, altså vi har diskutert veldig mye, altså kraft da, for det her blir veldig, energi er mye mer enn kraft, men kraft er størst. Men det er klart at overføring og produksjon og bruk er jo ulastelig knyttet til hverandre. Så hvordan skal du få dette her til å henge ihop, og hvordan skal du skape, kan du si, gode insentiver for et totalt sett godt system, men ikke disincentiver da, for eksempel med lokale løsninger. Og det har jo en stor diskusjon, ikke sant? Hva kan nettselskapene engasjere seg i, og hva er det mulig å få markeder for, sånn at nettselskapet kan velge å kjøpe seg ut av et problem, kontra det å bygge linjer, for eksempel. Men det er... Det går tregt, altså. Jeg må si det. Det er jo enig i, og reguleringen går alltid 5 år etter teknologisk og økonomisk utvikling og markedsmessig utvikling. Så det er... Men der skal jo det se. Vi må jo bli en tydeligere røst i forhold til hva som er mulig og hva vi må ha, og i disse virkemidlene som kommer i kjølvannet nå, og det er store virkemidlene som ligger i bånd, da. Da er det deg, og du får en mikrofon der. Vær så god. Ja, bare i kjølvannet av den, så tenker jeg, Enova har jo ute, det kommer fra huseierne forresten, forbrukerorganisasjonen huseierne. Dere har snakket veldig lite om energieffektivisering tidligere, Enova. Jeg leste den glimlende kronikken din nå, og synes det er helt fantastisk at dere har begynt å snakke om det nå. Så jeg lurer på i forlengelsen av det, det er jo ikke det at jeg får støtte til elskuter som spares for et terawattimer, det er at jeg etterisolerer huset mitt og skifter vinduer og dører, og så videre. Så kommer dere til å snakke litt mer i offentligheten om det mandatet dere har, som da gjør at dere ikke kan støtte denne velprøvde teknologien som folk flest faktisk har bruk for å få støtte til. Så det er den første, og den andre går til Andreas i Otovo. Vi har jo utrolig mange som ringer oss nå og er interessert i sol. Tilbakemeldingene er at det samme anlegget som de så på før strømprisen ble veldig høy, har blitt veldig mye dyrere, og så må de vente 6-12 måneder med å få dette anlegget. Så selv om prisen nå er veldig høy, og det er lønnsomt, så har også anlegget blitt dyrere, og du må vente veldig lenge. Så kan du si noe om på en måte hva man kan forvente seg fremover, sånn prismessig, og hele greia med å støtte for eksempel sol er jo at det er en teknologi nå som begynner å klare seg selv også, ikke sant? Så jeg lurer på litt hva kan man forvente seg som forbruker fremover på sol, som blir viktig, tror jeg da. Det var et konkret spørsmål, skal vi begynne? Vi har nok
alltid vært opptatt av energieffektivisering i Enova, men Enova sitt mandat har svingt i løpet av de 20 årene og pluss pluss vi har eksistert der, ikke sant? Fra tidlig 2000-tallet. Så det var jo energiomleggingen i begynnelsen, egne mål knyttet til energieffektivisering, som blir klima viktigere, og det vi gjør nå på energisiden innenfor eksisterende mandat, det er med tanke på å skal bygge opp under omstillingen til et lavutslippssamfunn og kutte utslipp til 2030. Energieffektivisering er fortsatt veldig viktig, men da, liksom, da må vi snakke mye om klima, så svinger dette her litt, men vær du trygg, den pendelen er i ferd med å svinge tilbake. Altså sånn at nei, selv i fornybarlandet Norge, så er reduserte klimagassutslipp med omstilling ulastelig knyttet til et spørsmål om energibruk. Og så er det sola. Har dere benyttet anledningen til å skru og priser somle i leveranser? Ja, nei, det... Det norske solenergimarkedet for husholdninger krympet jo inn i 2021, som vi så av oversikten her. Og det kom som en direkte følge av at det var tvil rundt nettleia, og at Enova tok ned støttesatsene. Da krympet det markedet, noen leverandører gikk konkurs, og så er vi på den igjen i et helt annet år i år. Markedet kommer til å være tre ganger så stort i 2022 som det var i 2021. Det er ikke mange bransjer som kan... Dette er ikke serverparker hvor du kan bare legge på en ekstra megabyte. Her er det... Det er håndverkere som skal opp på tak og skru. Det er ingen håndverkerykker i Norge som kan tredoble leveransene sine, eller firedoble. Så nå blir det en tredobling. Det burde vært en fem- eller seksdobling for å klare å ta unna etterspørselen. Hva gjør montørbedriftene når de ser at det er utsolgt? Ja, de øker jo prisene. De kan ta høyere timebetalt. Helt åpenbart, det er vanlig, alle gjør det. På toppen av det så er det en energikrise i hele verden, ja. Som gjør at alle komponentene som putter inn i disse anleggene, de har blitt mye dyrere. Solcellepaneler er blitt dyrere fra 2020 til 2021, og dyrere fra 2021 til 2022. Det har ikke skjedd noen av de andre årene mellom 1979 og nå. Så det er et unikt år for panelene. Inverterne, som er de omformerne som man også bruker, de har kraftig kostnadsøkning. De komponentene, de kommer ned igjen i pris. Fordi her bygges det en ny fabrikkapasitet. Det kommer til å gå bra. Så jeg tror på komponentdelen så går prisene ned. Og så håper jeg at vi får utdannet, mobilisert og omskolert nok tømrere, elektrikere og andre fagfolk som skal gjøre jobben. Til vi kan få unna på dette. Og jeg håper at vi topper... Altså nå er ventetidene 9-12 måneder på sentrale Østlandet og Sørlandet. Det er kortere på Vestlandet og i Midt-Norge. Men jeg håper at det er det lengste køen vi får, og at dette krymper ned igjen til neste år. Yes, er det flere spørsmål fra salen? Karina, jeg er snøyt der for en kommentar i sted. Har vi nå gått videre sånn at den er borte? Den er borte, ja. Er det noen som brenner inne med noe? Det er det ikke, men det vi har tid til en liten runde hvis det er noen kommentarer i panelet. Jeg tror vi har egentlig vært innom alt som er vesentlig. Det gjelder å få det samlet til en dugnad, så ha med seg alle de komponentene vi nå har vært innom, sånn at vi får følelsen av at det er noe stort. Ja, noen avsluttende kommentarer? Her leverer man solceller så raskt man kan. Ja, men du stilte spørsmålet, hva kan man gjøre på budsjettkonferansene som kommer utover høsten for å få fart på sakene? Det er å veta den delingsordningen som har vært ute på høringen, som OED fikk i mange i oktober i fjor. Veta den. Så er det å gjøre det mulig å koble til små anlegg uten å måtte søke netteier om det. Det har fungert for polakkene, burde fungere for oss også. Så er det å øke Enova-støtten sånn at den kan hjelpe disse borettslagene og hjelpe også batterier, som er en ny teknologi som kan styrke attraktiviteten i mange energiløsninger. Og så må man finne en måte å adressere lavinntektshusholdningene som har mindre investeringsevne, enten gjennom å støtte leasing eller utleie av utstyr, eller å gi gunstige lån gjennom Husbanken eller andre type ting. Det er en utfordring som man må kanskje jobbe litt mer med. Men jeg har sagt, det er fire grep som helt sikkert kan få fart på solenergi og lokale energiløsninger. Og så tar det litt tid, har vi skjønt, da, før de kommer. Så det første vi må gjøre er å gå gjennom og si, er det det første vi skal gjøre? Eller kommer det kanskje litt lenger ned på... er det vinduer og mer sånne kjedelige ting da, eller sånne ting som vi vet om mens vi venter, kjør på med det og sørge for at det får støtte sånn at det kommer gjennom, at vi klarer når vi skal likevel rehabilitere en fasade på et borettslag, at den ekstra kosten som kommer med den ekstra
isoleringen, at det god nok støtte at den faktisk kommer gjennom. For det en stor kostnad for borettslag å gjøre den jobben i første omgang. Ja. Så det å da få en ekstra kostnad på grunn av de energieffektiviserende tiltak, det trenger mye mer støtte. Ja. Det jeg kunne tenke meg nå i den budsjettkonferansen på vegne av dere, da, det et tydelig styringssignal om at nå skal det forskes på nettopp det Tor Håkon og Karina er opptatt av her, at vi må få opp det forbrukerperspektivet, og vi må nå, før det blir et større problem, tenke på de som vi må ha med oss i omstillingen. Mm. Og det et klart liksom, et signal til det er masse penger i Nav, det er masse penger i forskningen. Det handler om tydelige styringssignaler, og når det kommer fra politikerne, så må vi vite at de vil det, og har til hensikt å følge det opp. Mm. Du kjenner jo noen der i de kretser, så kan ikke du... Men altså dette, Karina og Tor Håkon, det kunne jo ikke vært bedre opptakt, at noen andre sier det. Ja, vi veldig glad for det. Vi er jo opptatt av brukperspektiv, og nå har vi liksom destillert det ned til produksjon her, selvfølgelig, men ja, altså, mer kunnskap, ikke minst på all dette med ulikhet og alle de aspektene som på en måte blir glemt i det store bildet, tror jeg vi trenger, fordi igjen så bare hammer inn det, ikke sant, at denne omstillingen handler om å få med seg folk, og det er jo som Tor Håkon sa, det er vel fundert i forskningen at lokale energiløsninger er med på å drive aksepten for omstillingen. Vi står overfor så utrolig krevende tiltak som vi kommer til å kjenne på alle sammen. Og alle liksom sånne små skritt på veien som kan gjøre den der pilla litt søtere, det tror jeg er veldig viktig da. Mm. Og så igjen, det har jo ikke noe med budsjettkonferansen å gjøre, men altså, politikerne må snakke om dette. Altså, de må bli opptatt av det lokale også. Altså, en ting er at vi forskere kan stå og snakke om det, og at de må gi styringssignaler, men de må også ta det til seg. Ikke bare snakke om store industrieventyr, men også se at omstillingen er helhetlig, og den foregår i by og land og i hvert enkelt hjem, ikke bare store tall og arbeidsplasser. Det tror jeg vi lar være det siste ordet, for det var en veldig, veldig god opptakt, og vi har mange forskningsprosjekter som knyttet til dette, og det ansvaret som ligger for oss da, som driver med forskning, det er jo å formidle det hele veien, og være i dialog med andre aktører, slik at vi blir klokere og kan dra sammen. Da ønsker jeg bare alle deltakerne i panelet lykke til videre, og takker for veldig gode og interessante innspill i vår diskusjon. Takk til forskerne som kom med opptakten. Takk til publikum. Det regner fremdeles, men det skjølger ikke ned. Og vi er i gang igjen om et kvarter, og da skal jeg bare finne ut hva det var, og det er praten om maten. Så her er det med ny føde om kun 15 minutter fra Lille Annunge i Arendal. Tusen hjertelig takk.